Selfie! Oi! Nei, nå vi skal bare... Hey. Vi er borte i frisør. Det er her. Det morsomste er vel at vi får jobbe med det vi interesserer oss for. Men samtidig som vi jobber, så kan vi stå rundt her, vi kan snakke med hverandre, vi kan høre musikk, og vi koser oss veldig når vi jobber sammen. Det er bedre enn vanlig skole, for å si det sånn. Det er mye morsommere. Vi gjør ting som vi tegner, vi klipper, vi fletter, og ja, egentlig alt sammen er morsomt. Du må jo være kreativ, ha lyst til å forme tingen, like å jobbe tredimensjonalt. Være opptatt av mote og trender, og sette det i en helhet, og så må du være glad i mennesker, like å omgås mennesker, for kundeservice er en stor del av faget. Og det er et takknemlighetsyrke, vil jeg si. Du får masse glede, du får masse gode tilbakemeldinger. Den dekoren der ønsker helsesøster å ha i virkeligheten, og nå er eleven faktisk ute i praksis og gjør denne veggen. Det synes jeg var veldig gøy å lage den vegg, fordi jeg liker å male og tegne og ting sånn. Jeg er veldig sånn kunstperson eller noe sånt, så ja. Så det var mest gøy ting, men også jeg liker å jobbe med 3D-modell vi lager på PC. Det er også veldig gøy å lære nye ting og sånt. Vi har jo sofakrok her, som vi har laget her. Vi har også møtebord, og så har vi laget egne pulter, hvor vi har satt sammen to forskjellige pulter. Vi jobber veldig mye på pult og PC, så å ha bra arbeidsplass er ganske ideelt. Og vi har også fått oppdrag om å lage nye plakater om koronavirus og smittevern. Det driver vi med akkurat nå, vi har ikke kommet så langt til. De bør like å skape og utforme og designe, og de bør like å snakke med kunde og kunne se et sluttprodukt, om det er enten å sitte og planlegge ved tegnebordet eller foran data, eller stå i en butikk og gjøre et salg med kunde, så er det viktig å ha i bakhodet. Gode venner.